Hallo, nå er vi på vei opp til Vikheia. Jeg har forstått at det skal ta 5 timer frem og tilbake. Så det jeg har hørt, jeg har tatt med meg litt kart og sånn her, så får vi se om vi kommer oss opp og vi finner oss frem. Og jeg er veldig spent på hvor mye stigning det er, om det er stigning hele veien. Men jeg tror ikke det. Jeg har hentet ned et kart som skal være høvelig pålitelig. Og så har jeg tatt med meg en bok som skal opp i trimkassa der, så jeg håper det her går bra. Det er nydelig vær, det er varmt. Kroppen min er like ikke varme, så vi får se. Jeg tar det godt med drikke, og, men jeg vet at det er flere vann der oppe vi kan få vatten og sånt. Så nei, vi får sats på at det her blir en bra tur. Da. God tur! Ja, vi har kommet et lite stykke opp her, gått opp her. Skal vi fortsette opp her. Og jeg kan si, det er vel en setervei deluxe. Litt hard begynnelse, og så svelger slakene litt ut, og så litt hardt, så heldigvis er mye skygge her. Det er det verskelig noe jeg setter pris på. Så i og med at turen er såpass lang, så har jeg tatt med meg litt ekstra batteri og vann. Så hva var jeg hadde ca. 6 kilo ekstra å bære på. Så tempoet blir nok ikke det raskeste i dag. Men jeg har ikke noe mål om å være raskest mulig heller. Så det her går bra. Ja, så dere ser, det er ikke så langt opp i veien her ved Vik at det begynner å bli verskelig flatt. Å, se her, det elsker jeg. Det er så fint. Der skal vi, der er bomben. Vi må prøve å komme litt nærmere her. Herregud, altså det er sånn. Så det her syn for meg, det er så fint. Det gjør turen verdt det. Så langt, vi har kommet et lite stykke opp, og det er ganske mye slakere enn seterveien til å begynne med. Men så kommer vi her da, på den stigningen her, opp gjennom der hvor det er litt seteraktig. Foreløpig så har det gått veldig greit. Og solen også røkt på, så setter verskelig pris på at det er skygge her. Altså. Jeg er spent på hvordan det blir når vi kommer opp på toppen her. Så her kan man på denne veien kan kjøre biler også, allerede tro på flere. Så ja, det er spennende en tur der. Det er en lengre tur enn de jeg har tatt før, så vi får se hvor det går der. Det er bestandig spennende med noe nytt. Vi har gått akkurat forbi en vei der nede som går til høyre. Og nå håper jeg at det går rett. Men jeg har studert et kart, og den veien der ikke sett en annen plass. Så vi får håpe at det er rett vei. Men se her, det er så fint å gå her. Herregud, det her. Jeg ser ikke om man vinner om skogen, altså, men det her det elsker jeg. Det er sånn en skikkelig trollisk stemning. Og så er det masse skygge. Her merker jeg nesten ikke sola. Så det er aldeles flott tur. Jeg vil si at det er lettere enn seterveien. Opp hit etter i hvert fall. Jeg vet jo ikke hva som kommer, men jeg vet hva jeg har gått på. Nå er vi inne på et parti som er litt bratt der. Det er mye fantastiske, fine bekker jeg har gått forbi, men jeg kan ikke filme alt, for da kommer jeg ikke med frem. Denne stigningen var ganske bratt. Så gjennom det ser litt ut, så kommer vi hit.
Jeg forstår sånn at dette er ikke en timekassetur, det er en topptur. Jeg vet ikke om jeg nevnte det før, men jeg skal ta en 5 timer tur i tur fra der jeg startet nede i Vik. Startet nede i Vik. Veien begynner. Så her går greit. Så bratt som Sæterveien. Noen partier der er litt hardere, men det er mye mer jevnere. Men det er klart, du går litt lenger da. Altså, du går lengre i skritt. Ikke skritt, men i forhold til høydemeteren da. Men utfordringen her for meg, det er egentlig ikke å gå sånn. Det er mest varmen. Så over 20 varmegrader, jeg svetter som det er helt. Så jeg synes det var en alldeles flott tur. Men så synes jeg får ikke filme alt sammen heller. For da bruker jeg alt for lang tid. Jeg vil helst ikke være her når det begynner å bli sånn 2-3-tida. Her har vi besøket en sau også. Helt. Heia! Jeg går rolig forbi, så jeg ikke skremmer de. Du skjønner at de har hørt meg for lenge siden. Det er så fin. Ja, så fin nok, hva? Hei! Hei! Ja, vi skal gå videre. Vi ligger bare her og koser seg i varmen. Det kan jeg godt forstå. Mama, take this part off of me. Oh, I can't use it anymore. It's getting dark to see.
seen how I'm knocking on heaven's door. Yeah. Knock, knock, knocking on heaven's door. A knock, knock, knocking on heaven's door. Yeah. A knock, knock, knocking on heaven's door. A knock, knock, knocking on heaven's door. Utsektor. Det var risnakkes med det her. Jeg må ta fram kartet og sjekke det. Hvor vi nå egentlig er. Det er litt flott utsikt, altså. Veldig mye klegg. Like borti her så snakket jeg med en kar jeg møtte som kjørte bil opp og spurte han om veien, og han sa at jeg bare skulle følge denne stien her, så kom jeg dit, til Vikheia. Så jeg har antagelig gått litt for langt, for det er en annen vei også jeg kunne ha gått opp til høyre der, men det var den jeg snakket om som var så bratt. Men sånn som forstås kunne jeg også gå herifra. Så da stoler vi på det. Det som var litt dumt var at jeg trodde ikke det var noe særlig med bekka vann her, så typ av det er, ja, hva jeg skal si det er. 25 varmegrader allerede. Så her må man rasjonere på drikket. Ja, jeg har gått forbi noen hytter hvor jeg spurte, det var folk der som spurte om veien. Og så jeg håper nå at jeg er på vei, rett vei. Det er litt sånn, når du møter på flere stier så blir du usikker. Men det var også merket med rødt her, så vi får trua, og jeg går i hvert fall rett retning. Så får vi se hvordan det er del stien seg igjen. Så i følge skal jeg følge en traktorvei. Det er da jeg går på nå. Jeg irriterer nesten, altså at det kan jo være bedre merket. Ja, jeg er enda usikker på om jeg er på rett vei. Men se her. Her er det snø. Så det er høyre for noe hytt. Der er det hytt, så jeg måtte gå tilbake igjen. For den, jeg tror det gikk feil først. Det var noe litt vei det også, så skal jeg vurdere når jeg kommer opp her. Om jeg blir fortsatt eller om jeg rett og slett ikke finner frem. Nå har jeg slått opp for drekket også, vet du, så jeg må ta hensyn til. Jeg kan ikke gå tom for vann. Jeg hadde håpet det skulle være noe vann her, men det er det jo ikke. Ja, jeg bestemmer for at det er ferdig, for jeg har så lite vann igjen, og det er såpass varmt at jeg ikke orsker å gå mer. Jeg må jo hjem også. Og en fin tur har det vært. Han må nå bare kunne finne frem til der man skal. Det er litt irriterende nesten igjen. Jeg har aldri vært her før. Så, men og det er veiforklaring med å følge en sti, det holder heller ikke. Altså, man må komme noe mer konkret. Jeg så blant annet borti bak meg der, så var det noen tre som var merket med rødt. Men jeg vet ikke om de merkene er til den løypa, eller om det er til hytt. Så ja, uansett så har det vært en fin tur. Jeg har brukt bra lang tid, 3 timer og sånt. Jeg har brukt veldig mye tid da jeg kom opp, bare for å finne det jævla det stien til den jævla verden der. Men som sagt, jeg kommer ikke dit. Så boka kom ikke frem dessverre.
Så, men uansett så har det nå vært en bra tur.